Uheldige mennesker, og nå skal vi få besøk her i studio av enda en uheldig mann. Han er faktisk så uheldig at han kaller seg selv Norges mest uheldige mann. Skal vi ønske velkommen Adolf Hitler! Ja, velkommen hit, velkommen hit. Takk for det. Ja, du, Adolf Hitler, du har vært litt uheldig med navnet ditt også, vel? Ja, jeg har det. Ja. Har du aldri tenkt på å bytte navn? Jo, jeg har prøvd å bytte, men det var ingen som ville bytte med meg. Nei, det var ikke det. Nei. Men du, Adolf, du har... Hvorfor sier du det? Ja, du heter jo det. Jeg heter ikke Adolf, jeg heter Adol. Adol? Adol Hitler heter jeg. Åh, ja, det er... Gutta på jobben kaller meg for spillemann på taket. Nei, Hitler on the roof, men jeg... Ja, riktig. Men du, Hitler, du har... Ja, Hitler. Jeg sa Hitler, ikke det? Ja, men jeg heter Hitler, ikke sant? Ja, nettopp. Du har jo vært litt uheldig med antrekket i dag også, har du ikke det? Har du ikke fått på deg buksa bak frem? Du har buksesmekken bak her. Det var en feiloperasjon på sykehuset i fjor, det. Ja, så du har... Ja. Du har den der... Ja, jeg har det. Er ikke det litt upraktisk, da? Nei. Jo, det er litt upraktisk. Ja, nei, altså, det går greit nå, da, men det er klart at jeg har sluttet å gå på offentlig toalett, da. Ja, men sexlivet har blitt veldig artig. Det er det, ja. Moro står i kø. Men altså, du er Norges mest uheldige mann. Ja. Hvor uheldig er du egentlig? La meg si det sånn, bare fra jeg sto opp i dag tidlig til jeg kom hit i studio, ja. Så jeg ble utsatt for en rekke ulykker. Jaha. Ja. Altså, den, for eksempel, er det en bart under den der? Nei, sår under den der. Sår, ja. Du skjønner, det skjedde da jeg sto naken på badet og barberte meg med høvel i dag tidlig. Ja. Så plutselig kom bikkja og snuste meg bak i det jeg skulle... Ja, bak, ja. Ja, ikke foran. Nei, bak, ja. Sånn. Ja. Og denne hørearmen din her da, hva skjedde der? Ja, det var litt kjedelig. Altså, jeg mistet en tesje ned i brødristeren i dag tidlig. Mm-hmm. Og da jeg skulle fiske den opp da, så satt hånda fast. Jaha, men du fikk den opp igjen? Ja, den spratt opp av seg selv etter 2 minutter. Og da var den... Da var den passe. Passe, ja. Akkurat. Og foten din, hva som skjedde med den? Ja, det var altså nedi garderoben her, sånn den der skopussemaskinen der, sånn, den virker ikke den. Altså, den virker alt for bra, den stopper jo ikke det hele tatt. Nei. Ja, det beklager jo virkelig, men si meg en ting, altså, du som er så uheldig, klarer du, er det mulig for deg på en måte å, her og nå i studio, foran publikum på direkten, å bli utsatt for en ulykke? Er det mulig? Provosere frem med en ulykke her og nå? Her og nå, er det mulig? Det kan bli litt vanskelig, tror jeg. Ja. Jeg kan prøve. Ja, kan du prøve? Ja, jeg kan prøve. Min damer og herrer, Adolf Hitler, Hitler, ja. Prøver nå å fremprovosere en ulykke her og nå. Ja, var det ulykken? Nei, jeg har ikke begynt enda. Nei.